Hei, jeg heter Torbjørn Vanvik og er programdirektør for Helseplattformen. I Midt-Norge planlegger kommuner, fastleger og spesialisthelsetjenesten å gå sammen om å anskaffe et moderne pasientjournalsystem som skal løfte kvaliteten på en allerede god helsetjeneste i vår del av landet. Helseplattformen har som mål å bidra til å øke kvaliteten i pasientbehandlingen og gi bedre pasientsikkerhet. Systemene vi skal anskaffe skal være mer brukervennlige og dermed sette helsepersonell i stand til å utføre sine oppgaver på en bedre og mer effektiv måte. Helseplattformen skal bidra til å skape pasientens helsetjeneste.